Velkommen til lytring her fra Stormen bibliotek i Bodø. Vi skal snart sette i gang debatten. Den skal også sendes på debatt i P2, så vi har en liten velkomsthilsen her til dere som følger strømmen først, og så går vi i gang med selve debatten. Men når jeg sier tusen takk for nå, det var alt vi rakk, så er vi egentlig ikke helt ferdige. Da er vi bare ferdige med P2-opptaket. Og når det P2-opptaket er over, så er det anledning for dere til å stille spørsmål. Det kan dere gjøre via Slido, og koden skal stå nederst i skjermen her. Så da har dere forstått gangen i kveldens debatt. Da skal vi begynne. Norge er en fredelig nasjon, men vi har de siste 10 årene mistet mange liv på grunn av voldelig ekstremisme. Ikke bare har vi fostret 2 høyreekstreme drapsmenn, vi har også fostret 100 fremmedkrigere. Og siden vi nå er i Nord-Norge, noen av disse ekstremistene reiste faktisk fra Vadsø og fra Senja, og det var også ekstrem islamisme som var noe av bakteppet bak økseangrepet som fant sted i lufta ombord på et lite fly over Bodø for 17 år siden. Hva er det som gjør at disse menneskene setter ideologiske mål så høyt at de er mer enn villige til å drepe både meningsmotstandere og sivile for å markere seg? Er det først og fremst ideologi, eller er det først og fremst aggresjon? Kan en nynazist like gjerne bli en jihadist og omvendt? Og har vi som samfunn noe ansvar når det går så galt som det noen ganger går? Velkommen til Lytring, og velkommen til Nord Universitet og Nordlandsforskning sin debattarena, som vi driver her i samarbeid med Stormen bibliotek i Bodø. Jeg heter Anki Gerhardsen, jeg er leder for Lytring, og jeg skal også lede denne samtalen, hvor vi er så heldige å ha med oss et svært kompetent og spennende panel. Vi har mange store spørsmål som vi skal besvare, og da tror jeg vi starter med et grunnkurs i ytterliggående ideologi og ekstremisme. Velkommen hit, Tanja Ellingsen. Du er forsker ved, og statsviter ved Nord Universitet, og terrorisme er en del av ditt fagfelt. Kan du begynne med å forklare oss, hva står en nynazist for nå for tiden? Hva er ideologien bak? Ja, det er jo ikke egentlig så helt enkelt å gi et entydig svar på det her. Jeg tror det er viktig først å skille mellom nynazisme og høyreekstremisme. For nynazisme og høyreekstremisme er ikke helt det samme. Og det går langt ifra. Tradisjonell nynazisme knytter vi gjerne til raseideologi. Vi knytter det til spesielt antisemitisme, jødehat, men og da også det her Sions vises protokoller, konspirasjonsteorier om at det finnes en jødisk verdensomspennende regjering som ønsker å ta over. Og det er også kjennetegnet ved dette holocaust-fornektelsen. Men mye av høyreekstremismen i dag har i hvert fall gått over til å knytte sine konspirasjonsteorier og sitt hat over til islamisme. Og det har selvfølgelig sammenheng med 9/11 og en del av det som skjedde der. Og samtidig så ser vi at dette jødehatet på en måte endret seg litt i det høyre ekstremistiske miljøet, også før 9/11, og ble mer innvandrerfientlig. Mm. Men det som er i dag, det er at det først og fremst kanskje er mot islam, og det er mer fokus på kultur som sådan og religion, og ikke bare nasjonalstat. Så vi ser at de tenker mer på tvers av landegrenser. Vi ser også at hvertfall for enkelte av disse miljøene så er dette med kristendom og kristne og vestlige verdier veldig viktig. Mm. Ok, så du sier nå at det er mer knyttet mot religion enn det vi kanskje enn det var før. Det er jo noe vi forbinder også med ekstreme islamister. Er det flere ting som ligner? Ja, jeg tenker faktisk at det er en rekke ting. Det er selvfølgelig noen forskjeller, men det er en rekke ting som er ganske like. Det ene er jo at de på en måte selvfølgelig deler denne verden i oss versus dem.
Og man kan begynne å spørre seg, i hvert fall i retorikken som føres, om man, så kan det fremstå som om man ser på det hele som en sivilisasjonskrig. Altså at begge parter ser på det. De forener selvfølgelig i sitt hat mot jøder i Israel. De har generelt et autoritært verdensbilde. Også, mange vil si, kvinnefientlig. Kvinner hører, har plass i hjemmet. Og de har også et stort hat mot Vesten og Vestens ledere. I tillegg er jo dette kanskje det aller viktigste, det er jo det her med lederløs motstand. Altså at måten de kjemper på ser ut til å kopiere og herme hverandre. Så der er en god del likheter. På norsk jord så er det jo begått flest drap av høyre ekstreme, uten tvil. Ytre høyre vokser i Europa, og i USA så har vi trumpismen med enda mer ytterliggående ting i tillegg. Samtidig er det mye ekstrem islamisme. Er det sånn at begge disse grupperingene vokser parallelt? Er det andre former for ekstremisme som nå kommer opp? Hvordan ser det egentlig ut? Ja, nei, altså for det første så mesteparten av terrorismen foregår jo i den muslimske delen av verden, særlig Midtøsten da. Og det er jo noen land, det er liksom egentlig noen få land hvor mesteparten av terrorismen foregår. Det er særlig Afghanistan, Irak, Nigeria, Somalia, Syria. Sånn at Vesten står egentlig for ganske lite av denne terroren. Og når det gjelder jihadistisk terror, så er egentlig i hvert fall antall angrep og antall døde gått ganske mye med, ned siste årene. Selvfølgelig etter at IS har blitt svekket. Så, men i Vesten så har det også vært nedgang i jihadistiske angrep med unntak av siste året. Og så har vi fått en fremvekst av høyere ekstremisme. Samtidig så utgjør jo det ganske lite i totalbildet av terroren, selv om den har økt ganske mye i USA og Europa i forhold til tidligere. Mm. Men terror i Europa som sådan er mindre nå enn på 70-tallet. Mm. Ok. Takk så langt, Tanja. Og velkommen til deg, Thomas Hegghammer. Du er sjefsforsker ved Forsvarets forskningsinstitutt, og en av Norges fremste eksperter på ekstrem islamisme. Tanja Ellingsen peker jo på noen likheter mellom nynazister og ekstreme muslimer. Hvordan ser du på dette her? Jo, det er ingen tvil om at det er mange likhetstrekk, og her er det veldig mye forskning som støtter det. Og det er særlig tydelig på individnivå og på små gruppenivå, hvor mange dynamikkene er de samme. Det handler ofte om utenforskap med folk med sosioøkonomiske problemer som søker spenning og mening gjennom radikal virksomhet. Og det handler ofte om på en måte sånne gruppedynamikker hvor man hauser hverandre opp, hvor man prøver å være den ene medlemmen i cella prøver å være tøffere enn den andre, og så videre. Det er også utvilsomt en del likhetstrekk på ideologisida, som Tanja var inne på. Men en ting som jeg synes kanskje ikke kommer ofte nok frem i debatter, i hvert fall debatter på en måte i en sånn intellektuelle kretser liksom her, da, er jo forskjellene. Altså det er på en måte standardsynet, kan man kanskje si, er på en måte at høyreekstremisme og jihadisme er på en måte to sider av samme sak, at det er det samme i bunn og grunn, og at, på en måte, at de må ses på som bunn og grunn samme ting. Men da jeg tror også det er viktig å huske på en måte å tenke litt nøyere gjennom hva er det som egentlig er forskjellene. Og det er jo betydelige forskjeller. En ting er jo på ideologisida, så har man en ting som religionens plass, da. Og hvor religion er veldig mye viktigere for jihadister enn for høyreekstreme generelt. Og hvor særlig det her med troen på det hinsidige, og troen på et liv etter døden, som sannsynligvis påvirker risikovilje og selv offervilje, blant annet fører til en betydelig mer utstrakt bruk av selvmordsaksjoner blant jihadister enn hos høyre ekstreme. En annen ting som kanskje ikke er så synlig når man ser for eksempel kun på Norge eller på Vesteuropa,
er jo proporsjonene i det her. Altså at, at det på verdensbasis er veldig mye mer vold utført av jihadister enn av høyre ekstreme. Og selv egentlig, men også selv her hjemme, så kan man kanskje, så ser man jo på en måte at i absolutte tall så er i Europa for eksempel, så ligger høyre ekstremister så veldig langt bak jihadister når det gjelder antall drepte for eksempel. Sånn røffelig samme størrelse. Men da glemmer man jo proporsjonene i befolkningstallene. Altså at høyre ekstremister rekrutterer på en måte fra den hvite kristne befolkningen, som jo er kanskje 15-16 ganger større enn den muslimske befolkningen som jihadisterne rekrutterer fra. Så jeg tenker at man har to tanker i hodet samtidig, da, å være bevisst på likhetene, men heller ikke glemme forskjellene, for forskjellene kan hjelpe oss å forstå hva som skjer, altså hvorfor ting skjer, når det skjer, og hvorfor det skjer, på hvilken måte. Da. Men hvorfor er det da så mange som peker på likhetene, egentlig? Jo, jeg tror det har litt å gjøre med på en måte politisk korrekthet, altså at man ønsker ikke å støte noen. Og det er på en måte en inkluderende tanke og budskap å måtte si at alle er like gode, eller alle er like slemme, på en måte. Men igjen, jeg tror at man da kanskje, et budskap som man kanskje kan, på en måte, som varmer, men som kanskje ikke alltid hjelper å forstå den empiriske virkeligheten, altså, hvorfor det skjer for eksempel veldig mye mer det vi skal holde enkelte steder enn andre, eller sånne ting da. Jeg tror vi må klare å ha to tanker i hodet samtidig. Ok. Du forteller jo oss at religionen er så sentral for den jihadistiske terroren, og for mange muslimer så er det nok svært vondt å høre det, og de tar sterk avstand fra den volden som utøves. Men hvor viktig er egentlig islam for jihadister? Altså troen og Koranen og alt det som står der. Ja, den er jo helt sentral, hvis man skal tro deres egne ord. Og det faktum at mange i den bevegelsen er villige til å gå i døden med på en måte å åpne øya, vitner jo også om en genuin tro. Det ville man ikke gjort hvis den troen var overflatisk. Så det er klart at den, hva man skal si, den tolkningen og oppfattelsen av religionen som de har, den er ikke representativ for muslimer generelt. Hvis det var tilfellet, så ville det vært veldig mye mer jihadistisk vold. Vi må huske på at, igjen på proporsjonene, at jihadisme er et større fenomen enn høyreekstremisme globalt, men jihadisme er fortsatt et mikroskopisk fenomen sammenlignet med den muslimske befolkningen i stort. Så man snakker om på en, måte, en genuin på en måte, religiøs overbevisning, men rundt ideer som er marginale i religionen som helhet. Hva er de viktigste årsakene til rekruttering, både globalt og også i Norge? Jeg tror det varierer litt fra kontekst til kontekst og fra tidsperiode til tidsperiode. Men hvis jeg skal på en måte peke på én faktor, hvis jeg på en måte kunne påvirke én faktor, så ville det være propaganda. Altså, i dag så snakker vi om på måte, propaganda på internett. Altså, det er på en måte ideologisk materiale som på en måte fordreier virkeligheten, og som er laget for å gjøre folk sinte og oppildne og få folk til å begå vold. Det er en helt sentral del av det her fenomenet. Og jeg tror ikke det er noe tilfeldighet at vi har fått en sterk fremvekst både i jihadisme og høyreekstremisme på 2010-tallet. Fordi 2010-tallet er det sosiale mediers tiår. Og det var særlig en periode på første halvdel av 2010-tallet
hvor jihadister hadde tilnærmet fritt spillerom på internett og kunne distribuere enorme mengder med veldig sofistikert propaganda i stort sett i nesten alle kanaler. Og jeg er helt overbevist om at det er en veldig viktig faktor til altså bak det her fremmedkrigerfenomenet, liksom, den utfarten fra Europa til Syria for eksempel. Og i de siste år, 2-3-4 år, så har mengden propaganda blitt vesentlig begrenset fordi stater og teknologiselskaper har gått inn og begynt å sensurere mye mer aktivt enn før. Og jeg tror vi ser resultatet av det i form av mindre aktivitet. Ja. Tanja, du hadde lyst til å kommentere. Ja, nei, jeg er for så vidt enig i det at internett og sosiale medier må ta mye av skylda for dette her. Det er jo ikke noe tvil om man deler både bombeoppskrifter og kan chatte og planlegge sammen og komme i et fellesskap via ulike kammer på nett. Men jeg tenker også at det har jo, i hvert fall hvis vi skal tenke at det ikke kan komme ut av ingenting, så tenker jeg at dette har også noe med de her tradisjonelle faktorene som vi vet rekrutterer til terror, ikke sant? Dette med utenforskap for eksempel, ikke sant? Og at disse da kanskje søker til nett og dermed spesielt sårbar for den type propaganda da. Og så vet vi jo at det er jo ikke bare disse sosiale utskuddene som lar seg rekruttere til terror. Der er jo også en del i de høyere sosiale lag, men de er jo ofte av disse politiske ledere mer enn rekrutten på bakken. Så jeg tenker at det er flere ting enn internett, men det har gjort at rekrutteringspotensialet blir mye bredere, selvsagt. Vil du svare på det her, Thomas? Nei, jeg er helt enig i det Tanja sier. Det er flere ting involvert. Men som sagt, jeg tror de senere år så ligger en god del av forklaringen til måte, veksten på internett og i tilgjengeligheten av nettpropaganda. Og jeg tror at det ser vi også på høyre ekstremisme-siden, og det her vet jo Lasse mye om. Og jeg tror at det at vi på en måte har sett mye høyere ekstremisme akkurat de senere årene, skyldes litt at den samme sensuren som jeg snakket tidligere om har ikke skjedd i samme grad på høyere ekstremistiske nettsider. Så den her IS-terrorbølgen på midten av 2010-tallet, den førte til en sånn stor sånn crackdown på jihadistiske nettsider. Og sånn at det blir mye vanskeligere for jihadister å spre propaganda, mens høyre ekstremisme på nett har ikke vært utsatt for den samme repressjon, og har i hvert fall inntil nylig kunnet ture frem friere da, enn jihadister har kunnet gjort. Så det har vært en litt sånn time lag der da, på sensur på nett. Men jeg vil anta at den kommer også der, at også høyre ekstremister vil finne at det blir vanskeligere å spre propaganda i årene fremover. Ja, men da er vi jo inne på nettet, så vi kan bevege oss litt videre. Internett betyr jo mye for radikalisering og ekstremisme i dag, som dere er inne på, både Tanja Ellingsen og Thomas Hegghammer. Og dette vet jo du en del om, Lasse Josefsen. Du er skribent og ble et kjent navn for mange i Norge etter moskéangrepet i Bærum, som Philip Manshaus sto bak. Du er jo ikke ekstremismeforsker, men du har erfaringer fra den murrende bakgrunnen for en del ekstremisme, fordi du har vært en aktiv bruker av ganske mørke nettforum, må man kunne si. Du var vel kanskje det mange kaller for en sint ung mann, jeg vet ikke. Men kan du bare helt kort fortelle først hvorfor du søkte mot dette nettuniverset? Nei, som veldig mange andre så var det spenning. Det var noe annerledes, noe som de tilbyr noe annet enn det her trygge liberale demokratiet som vi alle vokste opp i, ikke sant? Og det var mange bizarre og obskure ideer man kunne leke rundt med. Det var veldig mange spennende personligheter. Jeg ble kjent med noen av de. Dyktige skribenter, smarte. Serverte deg en sannhet som du ikke ville høre andre steder. Så det er klart det, hvis du er en søkende ung mann med en sånn litt chip on your shoulder, ikke sant? Da
er jeg veldig tiltrekkende. Men hvordan ser det ut der inne da? Hva er det for slags mennesker som søker til disse arenaene? Nei, det er alle mulige slags. Men selvfølgelig, nå i siste året så har du sett at det begynner å bli mer og mer av den type sosialt utsatte gutter, altså seksuelt frustrerte mange av de. Du har jo incel-bevegelsen for eksempel, som igjen overlapper litt med nynazist-bevegelsen, og veldig mange av de utvikler sterk misogyni. Altså kvinnehat? Ja. Og de begynner også da å forakte det liberale demokratiet som de har vokst opp i. Altså de ser på det som dekadent og sløvt. Så det er jo et fellestrekk da med islamistene. Men vi har jo snakket sammen i forkant av denne debatten her, og du har også, da sa du at det er også et ganske mangefasettert univers. Nå snakker vi om jihadisme og nynazisme, men du fortalte om mange varianter av det ekstreme. Ser du noen utveksling av tankegods og metode mellom nynazister og jihadister inne i dette mangefasetterte universet? Ja, altså det har jo skjedd helt siden den andre verdenskrig. Du har jo denne nazi-diasporen etter andre verdenskrig som søkte tilflukt hos nazer i Egypt for eksempel. Og så frem til for eksempel etter 11. september så fikk du en sånn der en fyr fra Aryan Nation som uttalte at han gjerne ville knytte bånd til Al-Qaida for eksempel. Så det her er ikke uvanlig, og de har jo på en måte en felles jødehat, som selvfølgelig er det viktigste båndet. Men så er det også det hatet mot moderniteten. Da. Ok. Hvordan forklarer du da at det voldelige og ekstreme blir så lett å gripe til? Altså, man hater moderniteten og man er seksuelt frustrert, det er jo stusselige greier, men derfra til å ta til våpen mot uskyldige? Ja, altså det, altså når de kommer på nettet, så er det veldig mange rare og artige ideer de kan leke med, og veldig mange innebærer vold. Når de ser på samfunnet som så dekadent og råttent, at det ikke kan reddes lenger, så er det bare en ting å gjøre, det er å kjøre videre. Altså, du må eskalere alle konflikter, og det er det som kalles akselerasjonisme i dag, som er blitt en veldig sterk strømning i moderne nynazisme. Fortell om det. Akselerasjonisme dreier seg om å akselerere alle destruktive samfunnsprosesser, koke opp under konfliktnivået, og sørge for at sentrum blir flata ned, så blir to motpoler for eksempel. Og for eksempel Benton Town skrev om det i manifestet sitt da, at du skulle gjerne ta begge sider i en sak. Bare trolle liksom? Trolle opp stemninger. Og så gjerne fremskynde kollapsen ved hjelp av terrorangrep og vold. Og da kan man altså like gjerne gå inn og argumentere mot nynazister. Altså man kan gå inn og argumentere i litt sånn antifascistiske tråder for å liksom fyre opp der også da, er det sånn? Du kan, selvfølgelig, og det var det jeg skriver spesifikt i manifestet sitt også, men det har vi ikke sett noen særlige eksempler på da. Mm. Det vi ser er at de her mer ekstreme nazistene gjerne pumper ut en terrorideologi, så satser de på at en sånn som Manshaus eller Benton Tarrant tar det opp og gjør noe med det. For det de promoterer er jo lederløs motstand. Du skal ikke tenke noen klare signal for noen ledelse. Det skal være en ensom ulv eller en liten celle. Det er bare å kjøre på. Mm. Mm. Ok. Bente Karlsnes, du jobber ved Kristiania Høgskole. Lasse kjenner jo nettet og de mørke forumene, men du forsker på dette her fra et litt annet ståsted og har studert algoritmer, sosiale medier og politisk argumentasjon. Kan ikke du fortelle oss først, hva er det som gjør at så mange engasjeres akkurat her, altså akkurat i denne verden da? Og hva skal til for å fange og forme menneskers oppmerksomhet og vilje og overbevisning på nett? Hva er det man må vite om nettet for å få til det? Ja, altså internett har nå for de fleste av oss ført til en demokratisering av ytringer og samtaler, at mange flere kan komme til ordet, og i forskning og for så vidt i journalistikken også, så har dette vært beskrevet med veldig positive fortegn frem til for ikke så veldig mange år siden.
Så de mulighetene som internett har gitt og sosiale medier har gitt for å kunne koble folk sammen, har nå primært vært en sånn positiv ting. Og så ser en at det er ikke helt stemmer. En ser også at dette her har sine veldig klare mørke sider som har blitt tydeligere. Og for min del som har forsket på politisk kommunikasjon og bruk av sosiale medier og nettsider og sånt i politikken, som er på en måte sånn vanlig politisk bruk, plutselig har det snudd seg til å bli noe litt annerledes. Og det handler om mekanismen om at det er veldig lett å finne likesinne. Geografien trenger ikke være en hindring lenger. At vi kan finne folk som er opptatt av de samme ideene og tankene på ulike smale forum. Det kan være Facebook-grupper, men det er gjerne mer obskyre type nettsted. Så det å finne likesinne blir veldig lett. Kommunikasjon går veldig fort, og det er i utgangspunktet gratis, og det er stor spredningsmulighet. Altså, det å få ut budskapet sitt er veldig effektivt via disse kommunikasjonskanalene. Og litt sånn som Thomas snakket om, at det her har vært egentlig veldig sånn uregulert på mange felt. Slik har det vært lenge, men vi ser det særlig de siste 5 årene, så har det endret seg litt. At vi ser at plattformselskapet har slått hardere ned på den type ekstremisme, og alle de store plattformselskapene har fått mer eksplisitte regler og retningslinjer på dette her, særlig når det gjelder terror. At det ikke er tillatt den type retorikk, men lenge så har dette vært en litt sånn vill vesten. Og at det er mange som har satt veldig pris på det, og kunne, at en sånn følelse av at her er alt lov, endelig kan vi få snakke om alt det som vi ikke har kunnet få snakke om i de vanlige mediene eller vanlige kanalene. Men hva er det liksom man skal gjøre på nettet? Jeg mener egentlig ikke at du skal dele ut en oppskrift, men du har i hvert fall sett på at det er, man må opptre på en spesiell måte for å fange og engasjere, må man ikke? Det nytter ikke med lange saksinnlegg og dokumenter som skal nedlastes og leses over en lang kveld. Ja, altså, mange snakker om en sosial medialogikk, altså en måte som en kan optimalisere muligheter for å få oppmerksomhet på. Når en lærer seg hvordan algoritmene fungerer, så kan en også spille på deg for å kunne få mer oppmerksomhet, for å få mer spredning. Og det vet vi også at ulike ekstremister kjenner godt til. Dette er ikke bare influensere som bruker og benytter seg av. Det er også noe som både jihadister og høyre ekstreme har benyttet seg av. Og det kan være hyppig bruk av bilder og videoer. Det kan være provoserende titler. Og typisk sånn provoserende innhold har vist seg at det er sånn som har blitt belønnet av algoritmene, for eksempel til Facebook og for så vidt til YouTube. Og så har de selvfølgelig gjort justeringer når de har sett at dette her har gått for langt. Men algoritmene er skrudd sammen på den måten at vi skal bruke mest mulig tid, vi skal bli mest mulig engasjert, for da kan vi bli disponert for mest mulig annonse. Så dette er en forretningsmodell hos de store plattformselskapene som er rettet mot at vi skal bruke tid, og vi bruker mer tid på innhold som vi lar oss engasjere av og gjerne provosere av. Mm. Jeg har bare lyst til å spørre dere andre som er med i debatten så langt. Denne måten sosiale medier brukes på, ser dere noen forskjeller på hvordan de ytre høyre versus jihadistene bruker sosiale medier? Kanskje Thomas har lyst til å svare? Ja, du er ikke like mye inne i de høyreekstreme nettet som det jihadistiske, men litt har jeg observert, og det er en ganske mange likhetstrekk. Altså, det er jo begge steder en trend mot lett fordøyelige produkter, altså sånne memes,
mye bilder, korte videosnutter, og i mindre grad i måte, lange, tunge tekster, som man kanskje så mer av før. For øvrig, så er det en skal si, en klar trend på jihadistisk propaganda, det her med dreining mot sånn lettfordøyelig sånn visuell propaganda, og det klages ifra, liksom, fra eldre jihadister om at ungdommen ikke lenger leser bøker, de bare ser på korte filmer, så det er ikke bare i vår egen samfunn at det der er en utfordring. Det, altså, folks konsentrasjonsevne tror jeg har gått kraftig ned overalt. På tvers av sympatier og antipatier med demokratiet og bruken av vold, altså. Ba du om ordet? Nei. algoritmene, Bente. Du nevnte det jo, alle snakker om algoritmene som gir oss alle mer av det vi allerede er interessert i. Hvor viktige er de for de fenomenene vi snakker om i dag? Altså, hvor stor andel av skylda har algoritmene? Ja, det er vanskelig å skulle svare eksakt på det, men det er klart at det har nå åpnet opp en verden som kanskje var for spesielt interesserte tidligere, at den type miljø og tankegang var vanskeligere å finne før. Og særlig før internett, men det er klart at det, sosiale medier har gjort det enda lettere å finne, fordi at det, da kan en finne likesinnet i ulike forum og gruppeoversikt. Men jeg tror nok, og igjen litt sånn som Thomas sa, at det er ferd med å skje en dreining her. Det er ferd med å bli slått mer ned på den type innhold, at det er en sterkere sensur, eller at den sletter den type ytringer og kontoer hyppigere nå, også fordi at selskap som Twitter, Facebook, Google, Reddit har fått mer politisk press på å handle, på å ta mer ansvar. Og til og med sånn som Mark Zuckerberg, som har gått ut og sagt at ja, vi har et visst redaksjonelt ansvar, at det, når det blir varslet om ekstremt innhold, så blir plattformselskapet i større grad gjort ansvarlig for dette her. Og det ser vi også når det gjelder den lovgivningen som kommer fra EU, at det i større grad gir bøte til disse store teknologiselskapene. Så det kan være at vi har hatt en veldig mange muligheter for de mer ekstreme røstene de siste 10 årene, men at de kanskje i større grad blir å finne på mer obskure kanaler og apper og løsninger i tida fremover. Jeg må bare komme med en sånn liten anekdote knyttet til at Facebook er blitt mer aware av hva som publiseres. For vi hadde jo laget en veldig fin plakat til denne lytringen her, som altså heter «Hva er forskjellen på en jihadist og en nynazist?». Og på den plakaten så hadde vi et todelt ansikt med halvparten som skulle vise symboler fra jihadisme og andre halvparten fra nynazisme, herunder da noe hakekors og IS-flagg. Og det resulterte i at vår kommunikasjonsansvarlig ble kastet ut i 30 dager fra Facebook. Så det har jo også noe med ytringsfriheten å gjøre, men vi får kanskje la den debatten ligge akkurat nå. Hva tror du, Lasse? Tror du at Facebook sitt arbeid med å regulere og Twitter sitt arbeid med å regulere har noe som helst å si for den gjengen du sitter og betrakter? Nei, altså nå er jeg jo en av de som faktisk er blitt kastet ut 3 ganger fra Facebook, fordi jeg skriver om det jeg skriver om. Og det holder faktisk bare å skrive navnet til Adolf Hitler. Så det er litt frustrerende, for det er de jeg ser som blir mest kastet ut. Det er faktisk de som jobber med det her. Men så ser jeg vel hundrevis av nazigrupper som ikke er avhengig av å bruke navnet Adolf Hitler eller hakekors, som får lov til å bli. Og det er litt frustrerende. Så jeg føler, ok, Facebook, de tenker riktig, men jeg tror kanskje utøvelsen er litt feil.
Ok, vi skal snakke mer om det her, men nå må vi trekke inn PST og Siv Sørensen, kriminolog som har suttet lenge og bare hørt på oss. For nå skal vi snakke litt om hva vi bør være oppmerksomme på og hva vi kan gjøre. Velkommen hit, Siv. Det er ikke lenge siden vi fikk forelagt PST sin trusselvurdering, og den vektlegger jo både ekstrem islamisme og ytre høyre, men sier at trusselen fra ekstrem islamisme er skjerpa. Vil du først si litt om den trusselvurderingen? Det kan jeg absolutt gjøre. Det er jo en årlig vurdering som vi gir ut, hvor vi prøver å se litt i glasskula for det neste året. Og vi sier jo at det er mulig at både ekstreme islamister og høyere ekstremister i Norge vil forsøke å gjennomføre en voldelig handling, altså at det er mulig at de vil forsøke. Og så ble trusselen skjerpet fra ekstrem islamisme etter at karikaturstriden ble revitalisert. Og det er verdt å merke seg at det førte til konkrete angrep, spesielt i Frankrike, i september, oktober og november. Og det viser jo at fordi at de karikaturene ble jo første gang publisert i 2005, og det viser jo at den, du kan si den æreskulturen som på en måte ligger i ekstrem islamisme, dette med det å gjengi bilder av profeten, det er fortsatt noe som kan mobilisere til terror. Og samtidig så har vi jo, hvis jeg kan utdype litt i forhold til hva de andre har snakket om, for jeg synes det er ganske interessant. Vær så god. Fordi, spesielt dette med høyreekstremisme. For tidligere så ble jo høyreekstremisme ofte sett på, i hvert fall som i sikkerhetspolitisk sammenheng, som et nasjonalt fenomen. Altså det var et indre anliggende. Man snakket om domestic terrorism, og da var ofte høyreekstremisme definert innenfor de rammene, og også da på en måte på starten av de anti-islamske strømningene som kom i Europa sånn rundt 2008-2009-2010, så ble det på en måte definert som et public order issue i noen sammenhenger, sånn som fremveksten av European Defense League og så videre. Mens den utviklingen som vi har sett nå er jo at den digitale arenaen har gjort at høyreekstremismen er blitt transnasjonal og mye mer overgripende. Og det er jo det vi også vektlegger i vår trusselvurdering nå, at de digitale plattformene, og da fremveksten spesielt av de digitale subkulturene, vil bidra til en fremvekst av radikalisering. Og hvis vi snakker om forskjeller og likheter, for det som Thomas sa på et tidligere tidspunkt i dag, man må kunne ha to tanker i hodet samtidig. Det er mye som er likt med radikalisering til høyreekstremisme og ekstrem islamisme, men det er også mye som er forskjellig. Og en av de vesentlige forskjellene, sånn som jeg ser det, er at innen ekstrem islamisme så er det å være tro til den religiøse doktrinen og Koranen og den religiøse tolkningen av skriftene, den er ganske sterk, sånn at personer som utfører terrorhandlinger på vegne av islam vil gjerne på en måte ha en eller annen form for godkjennelse, eller det må være innenfor de aksepterte rammene for at det på en måte skal for eksempel være oppfylt kriterier for å bli martyr. Mens den høyreekstremismen vi nå ser er jo veldig det er som en hydra hvor nye hoder vokser til hele tiden. Du kan på en måte klippe og lime på tvers av ytre høyre for å sy ditt eget budskap i noen tilfeller, og de stjeler litt rått fra hverandre på tvers av både det ekstreme landskapet, men også det radikale landskapet. På tvers av de antistatlige strømningene og etnopluralistene. Så høyreekstremismen har på en måte fått et større nedslagsfelt enn tidligere. Selv om også da vi kanskje fokuserte mer på etablerte grupper,
liksom Boot Boys og de som møttes i fysiske rom. Så de var også transnasjonale i den forstand at de delte opp på konserter og besøkte likesinnede. Men de digitale subkulturene har blitt en helt annen inngangsport, også fordi at det kan starte med relativt, at det trenger ikke starte med ekstreme holdninger og budskap i det hele tatt. Du kan komme inn via mer radikale plattformer, og så på en måte bli dratt med i dragsuget da. Mm. Bare kommentere litt på det, Lasse. Det var jo, er vel noe av det du også har beskrevet. Altså, du gikk ikke inn i dette her fordi du var spesielt opptatt av ideologi, og det er vel også tilsvarende for ganske mange andre, og så blir man eventuelt dratt videre i det. Ja, altså det er jo en greie som mangler litt i nynazismen, der det er religiøse aspekter som gir seg. Men det er ikke fordi de ikke prøver. De har andre konsepter som tar religiøse former, som det er blod og jord, for eksempel at du er knyttet til en jord du bor på. Men de har alltid en viss konflikt der. Altså fordi de vil tilbake til et Europa, for eksempel, som er før det vi har i dag. Og da, hvilket Europa er det? Er det kristendom? Er det hedendom? Så det er hele tiden konflikt der. Ellers så tror jeg altså, de greier på en måte i dag å gå forbi det religiøse aspektet. Siv, du snakket litt om det, at dette ytre høyre, det er sånn man tar litt herfra og tar litt derfra. Vi snakker nå i kveld mest om nynazisme, men ser du noen andre sånne ekstreme retninger i vekst? Ja, dette med antistatlig ekstremisme har jo på en måte fått en veldig driv. Vi har jo sett grupperinger som Free Man on the Land og disse som Sovereign Citizen-tematikk. Altså dette med å bare være motstander av statens styring er jo noe som ble veldig aktualisert i forbindelse med stormingen av kongressen, for eksempel. Altså motstanden. Altså det å vurdere staten som illegitim i seg selv. Også det vi også kan kalle klimaekstremisme, eller klimaaktivisme, i den grad det også vil kunne lede til mer voldelig politisk engasjement gjennom for eksempel det som da kalles økofasisme. Det er to utviklingstrekk vi også følger med på og vurderer at har et potensial for radikalisering. Men denne økofasismen, har den også i seg liksom nynazistiske eller ytre høyre trekk? Eller absolutt. Er den fri? Ja, den er det, ja. Mm. Okay. Absolutt, og den baserer jo, du kan si at et fellestrekk vi kan snakke om mellom ekstrem islamisme og høyre ekstremisme er jo kanskje opplevelsen av marginalisering, eller selv om det er en relativ opplevelse av marginalisering, det trenger ikke være reelt, fordi det de som på ytre høyre argumenterer for er jo både det at på en måte tilgangen til å styre må begrenses. Det er kultur og rase kanskje som er dominerende for på en måte tanken om hvem som skal ha tilgang til å styre. Men samtidig så tror jeg, og nå mister jeg litt råden her, beklager. Ja, men da tar jeg neste spørsmål som jeg hadde. Jeg tenkte at vi kunne snakke litt om sårbarhetsfaktorer, for at du jobber vel mer med enkeltmennesket enn med de store strukturene, hvis jeg har forstått det rett. Nå har jo Lasse beskrevet noe som han har sett i nettforumene han er i. Er det noe du kjenner igjen der, eller? Ja, absolutt. Jeg jobber for så vidt med begge deler, men det har vært mye fokus på enkeltpersoner. Sårbarhetsfaktor, det som jeg har vært opptatt av er å formidle at når man skal se på radikalisering til ekstremisme, så må man alltid vurdere flere faktorer. Altså, det er alltid en flerfaktormodell involvert. Og for noen som radikaliseres også som soloterrorister til ekstrem islamisme, så kan moralske sjokk knyttet til for eksempel det å oppleve Mohammed-karikaturer eller
eller drap på en religiøs leder kan være en trigger som kan føre over i mobilisering. Men samtidig så ser vi at både i det som er våre, de personer som inngår i vår i våre porteføljer, både innenfor høyreekstremisme og ekstrem islamisme, de har veldig mange fellestrekk i forhold til det som kommer, som dreier seg om sosioøkonomiske forhold, altså at de har lav tilknytning til arbeidslivet, ofte lavere utdanning eller ikke fullført utdanning. Mange har en voldshistorikk, og mange opplever vold på ulike måter. Det er også en viss forekomst av psykiatri og også rus. Og mange har jo også da vært involvert i ulike former for kriminalitet. Ja. Så rett og slett en rekke sårbarhetsfaktorer da, som leder ut i utenforskap. Thomas, hvor viktig ser du på disse sårbarhetsfaktorene for radikalisering innenfor islamisme? Altså det er liksom både og, og men kjerneproblemet her er på en måte det at det er mange som har de sårbarhetene og veldig få som utfører terror, så etter enhver terrorsak så kan man gå inn liksom i vedkommendes livshistorie og kan man si se, han hadde problemer der, og han visste de tegnene der. Liksom, nå er det åpenbart at det skulle gå som det gikk. Men vi er langt ifra å kunne forutsi hvem, for eksempel, i en stor gruppe med marginaliserte eller sinte unge menn, akkurat hvem av dem som kommer til å utføre vold. Der ligger det store problemet. Og realiteten er jo det at det er bare en veldig liten andel av de som gir uttrykk for ekstreme meninger som faktisk utfører vold. Og det er jo egentlig et lite mysterium at det ikke skjer mer. Og her kan det jo være kanskje på sin plass å minne om det. Liksom det altså se på vannglasset som halvfullt, altså tenke på hvor utrolig lite politisk vold er, særlig i Vesten. Altså hvis du teller med hele Nord-Amerika og hele Europa med Øst-Europa, så er det jo i underkant av en milliard mennesker. Og det går uker i hvert fall mellom hver sånn høyprofil terrorsak. Det er helt utrolig lite vold egentlig når du tenker etter. Og det er klart at man ser mye rart på nettet, men menneskesinnet er jo en gang sånn, liksom skrudd, og hvis du gir alle mennesker i verden en mikrofon og et tastatur for å uttrykke seg i ædru og i påvirket tilstand, så er det klart at man skal se mye rart. Så heldigvis er det jo sånn at det er bare noen ytterst få som, selv av de, liksom, de med utenforskap som går til skritt og utover vold. Tanja Ellingsen. Ja, nei, jeg er enig i det. Vi bruker jo å si at terrorisme er rett og slett rare events. Altså det skjer veldig, veldig sjeldent terror egentlig. Men det får veldig mye oppmerksomhet når det skjer. Vi har jo i hovedsak egentlig snakket om, føler jeg da, at vi har konsentrert oss veldig mye om soloterrorister i Vesteuropa, ikke sant, for å forklare en del av dette her, og det er klart at det vi vet som har en veldig stor sammenheng med rekruttering til terrorbevegelser rent generelt, ikke sant, eller til det er jo væpnet konflikter, altså sammenbrudd av stater, det er liksom det kanskje som rekrutterer aller mest, ikke sant, og hvor man kan bruke flyktningeleire og så videre for å mobilisere, altså hvor man ikke har andre økonomiske muligheter. Så mesteparten av terror foregår jo i konfliktland. Og det er litt viktig å ha med seg. Mm. Er det da slik at sårbarhetsfaktorene blir annerledes enn det de gjør i vestlige samfunn? Ja, jeg tenker jo, altså det er jo på en måte, hvis hele staten på en måte har brutt sammen, så snakker vi jo om ganske andre former for sårbarhet enn en enkeltindivider da, som på en måte kanskje har falt igjennom. Så ja, det er forskjell. Ja.
Bente Karlsnes, jeg trekker deg inn igjen her for å dvele litt mer rundt nettet og sosiale medier. Altså, vi vet jo at kombinert med algoritmene så kan det gi et enormt utslag som styrker enkeltmenneskets ideer og også opplevelsen av å være i en stor gruppe. Men altså, kan man, for å stille et veldig banalt spørsmål, kan man slå av algoritmene? Det er vanskelig å forestille seg, fordi at i hvert fall de store teknologiselskapene har det som grunnstrukturen. Det er den måten vi blir presentert med informasjon på. Altså, de ulike plattformene og selskapene skal hjelpe oss å sortere informasjon. Netflix skal hjelpe oss å finne den riktige filmen. Google skal hjelpe oss å finne riktig søke. Så det å skulle slå av algoritmen er veldig vanskelig å forestille seg. Men en kan forestille seg at en kan endre og vri på algoritmen sånn at den premierer annen type innhold, viser oss annen type innhold. Altså, sånn som vi snakket om tidligere, at det er veldig vekt på engasjement og tidsbruk og det her, når vi bruker de ulike tjenestene, for eksempel sånn som Facebook. Hvis den algoritmen var skrudd sammen på en slik måte at vi skulle få mest mulig kunnskap, så tror jeg vi hadde blitt servert annen type innhold. Så det er helt klart at ting kan gjøres, og hvertfall hvis en har, altså hvis en ikke er en teknologisk determinist, at en tenker at ja, men teknologien styrer alt, vi har ingenting vi skulle ha sagt. Hvis en tenker at her er teknologien er menneskeskapt, her kan en gjøre noe med det, så kan en se for seg endringer. Men jeg ville bare skyte inn altså dette her med oppmerksomhet og hva som blir synlig. Altså, terrorister har nå i svært lang tid vært veldig oppmerksom på hva skal til for å få synlighet i mediene, i tradisjonelle medier. Og en har skjønt veldig godt hvordan nyhetskriteriet fungerer. Hva er det som gir oppmerksomhet? Type sensasjon, type overraskende hendelser. Og en har nå jobbet bevisst med det. Og det vi har sett i terrorhendelser i Norge, så vi da med Manshaus for eksempel, så hadde en ferdig pressepakke liggende klar, altså med bildet som lå på sosiale medieprofilen som var tilgjengelig for media. Og det samme med Behring Breivik, at det var planlagt og dette her var tilrettelagt. Og da må man selvfølgelig, journalister, gjøre bevisste valg. Skal en bruke dette her? Skal en være med på å presentere dette her idealiserte bildet av drapsmannen, av terroristen? Og det er ikke alltid en er like bevisst på det. Men, og vi har også sett terrorhandlinger som har blitt live-overført på Facebook. Altså at en tar i bruk disse ulike mekanismene for å få mest mulig oppmerksomhet i tradisjonelle og sosiale medier. Så det er klart at her har en lært fra hvordan mediemekanismene fungerer, og hvordan en kan nå bredt ut. For på den måten også både skremme publikum og rekruttere blant de som er interessert. Vi nærmer oss slutten nå, vi har bare et par minutter igjen, men jeg bare lurer jo da på om både deg, Bente, og kanskje også Siv fra PST, skal vi da tie ihjel i større grad enn det vi har gjort til nå? Skal vi la være å bite på disse pressepakkene? Bente, hvis du kan svare kort på det først, og så Siv Sørensen. Ja, disse her pressepakkene skal en være veldig, veldig forsiktig med å bruke. Så der, og det er noe sånn som har etablert seg, typ sånn her retningslinje og kjøreregler blant journalister. Altså når det skjer en terrorhandling, husk på disse tingene her. Husk på altså at dette her er personer som har laget spesifikke sosiale medieprofiler, eller det kan være Wikipedia-profiler, for å kunne gi en bestemt strategisk kommunikasjon ut til publikum. Så her må journalistene være varsomme. Si, hva tror du? Skal vi gi terroristene og terrorhandlingene mindre oppmerksomhet?
I hvert fall det de har laget selv, og som de distribuerer selv. Det er klart at vi så jo etter Brenton Tarrant livestreamet sitt angrep på Christchurch, at det hadde en ganske sterk mobiliserende effekt på andre terrorister også. Og vi vet jo også at angrep som blir oppfattet som vellykkede har en egen evne til å inspirere andre. Det var jo etter for eksempel angrepet på Bastille-dagen i 2016, hvor Mohamed Boulel kjørte gjennom en folkemengde med lastebil, at vi så den fremveksten av kjøretøysangrep. Sånn at angrep som får stor pressedekning fordi de er oppleves som veldig store og skal vi si inngripende eller fryktinngytende angrep, det har en egen evne til å inspirere andre til tilsvarende angrep, sånn at de kopierer hverandre på modus, og også på hvordan de, for eksempel da det at Brenton Tarrant brukte et GoPro-kamera og livestreamet, det har vi jo sett at de det forsøkte jo også Manshaus på uten å få det til. Tusen takk, jeg blir nødt til å bryte deg av der, Siv Sørensen, for nå er tida vår ute. Tusen takk til Bente Karlsene, Siv Sørensen, Thomas Heggammer, Lasse Josefsen og Tanja Ellingsen. Men det var jo bare slutt for P2. Vi fortsetter nå, så Siv, du kan rett og slett bare få fullføre resonemanget ditt, for vi har mange som sitter og følger med på strømmen. Jeg synes Bente hadde helt rett, og jeg tror vi skal være veldig bevisst på sånn som det, noe av det ISIL gjorde, og som på en måte de utmerket seg på, var jo en veldig grafisk og veldig voldelig propagandaprofil. Altså, de ble skikkelig gode på å kommunisere budskapet lettfattelig og grafisk. Og det slo han spesielt hos de yngre sympatisørene. Og litt på samme måte så ser vi jo i disse nettforene og hvordan de visuelle fremstillingene både formidler ideologiske budskap og også forherliger bruken av vold. Man skal jo absolutt gi en virkelig tro gjengivelse av det som skjer, men å gjengi det som er terroristenes eget propagandamateriale, tenker jeg man skal være bevisst på. Er det noen av dere andre som vil kommentere på det vi snakker om nå? Ja, altså jeg tenker jeg begynte jo å skrive analyser av de her manifestene som ble lagt ut på 8chan, altså jeg kaller det terrorstafetten da, det som Brenton Tarrant startet i Christchurch. Og jeg tror det var etter andre, når Patrick Cruises eller John Durnest var det vel, så begynte jeg å skjønne at det her begynte å bli veldig usmakelig da, at det første gang, med en gang jeg hører om en terroraksjon, så går jeg inn på 8chan for å laste ned pressepakker som jeg har gitt. Og det har begynt å få litt vond smak i munnen, da, for det er det de vil. Det de gjør er jo dådens propaganda. Altså, selve terrorhandlingen skal være en propagandaaksjon. Så det er en litt sånn der ekkel greie, en litt rar balansegang man må finne der. Ikke gi vekk for mye. Og spesielt sånn med Brenton Tarrant, så var jo manifestene så peppret fullt med inside-vitser. Beregnet på et publikum av folk som satt og heier på han. Og da er det veldig farlig hvis man ikke vet hvor man skal takke. Men Thomas, når det foregår terroraksjoner andre steder enn på norsk jord eller på vestlig jord, for eksempel i Afghanistan, så vier vi det jo ikke sånn enormt mye oppmerksomhet. Vi konstaterer det nærmest, allikevel så fortsetter det og fortsetter det. Hvordan tenker du rundt denne TIE-JEL versus JI-oppmerksomhet og valgets innvirkning på mengden terror? Ja, så akkurat når det gjelder det her med skjevdekning, så er jo det egentlig en ganske naturlig fenomen at man gir mer oppmerksomhet til det som er nært enn det som er fjernt. Og faktisk så er det forskere som har kvantifisert det her, altså du kan den formel som knyttet til avstand, så jo lengre unna, så mye lengre unna, så får du så mye mindre dekning, og sånn at dekningen henger ikke sammen med et slags sånn objektivt mål på antall døde, det henger sammen med den politiske situasjonen i landet hvor medier opererer, og hva folk er interessert i der. Og ja, vi i Vesten, vestlige medier er selvfokuserte, men det samme gjelder også medier i andre land. Altså sånn at
medier i Afghanistan vil ha mer fokus på lokale ting enn de har på måte, ting som skjer i Europa. Når det gjelder det her med å tie, så tror jeg vel egentlig, altså egentlig har vi ikke noe problem i den tiden at de aller fleste medier er ansvarlige. De har funnet en middelvei mellom det å rapportere det som skjer og det å ikke være et mikrofonstativ for terrorister. Det er helt åpenbart at man ikke skal videreføre propaganda som terrorister selv har laget. Men på den andre siden så kan man ikke heller tie ihjel eller liksom ikke rapportere om hendelser. Fordi det som da skjer er jo at publikum mister tillit til mediene og begynner å mistenke dem for politisk motivert sensur og den slags. Og når ting faktisk skjer, så er det jo veldig, veldig vanskelig å hindre bilder av hendelsen fra å spre seg på sosiale medier, for eksempel. Så medier må rapportere om det som skjer, men de kan jo gjøre det med måte, og det synes jeg egentlig at de aller fleste medier gjør. Fint. Vi har fått inn noen spørsmål fra vårt digitale publikum. Toralf, kan du dele dem med oss, ett og ett? Ja. Det spørsmålet som er stemt frem mest er, kan dere si noe om hvilke mekanismer i mennesket som trer inn når vi får store internasjonale miljøer knyttet til ekstremisme i grupper på nettet? Jeg vet ikke hvem som har lyst til å svare først. Det er vel ingen av oss som er psykolog, men... Tanja? Ja. Nei, jeg vet ikke om jeg kan gå så mye inn i dybden på hvordan mekanismer, men jeg tenker jo at det er litt sånn gruppedynamikk. At man på en måte gradvis lar seg tilvenne en slags jargong og holdninger, sånn at man etter hvert liksom kommer ut mer og mer radikal. Noen vil jo også kanskje gå ut av nett og velge det. Så jeg tenker at det som for andre virker i utgangspunktet nok så ekstremt, kanskje skjer gradvis gjennom tilvenning. Og mye gruppedynamikk. Ja. Det er ingen andre som har rukket opp hånda her. Jo, jeg tenker jo at... Men Siv først, og så Lasse. Jeg tenker at et av de elementene vi ser i disse nettforene er jo hvordan, og som egentlig kan skje også utenfor de ekstreme nettforene, er jo det med å skyve grensene for retorikk. Det var jo noe som vi virkelig erfarte etter 22. juli, hvordan på en måte skalaen ble lagt på et helt annet nivå når det kom til hva som på en måte opplevdes som tillatt å si av støtende og krenkende og nedsettende innhold om andre, og spesielt da skal vi si minoritetsgrupper og meningsmotstandere. Og jeg tror på en måte at disse ekkokamrene som vi snakker om, de er veldig selvforsterkende i den forstand at man kan eskalere i ekstreme budskap, og så blir man også eksponert for ekstremt budskap over tid, og da kan man også bli i noen tilfeller desensitisert, altså at du mister evnen til å på en måte man kan øke aksepten for å dehumanisere meningsmotstandere og motgrupper og minoritetsgrupper. Lasse? Nei, det som er veldig mange av de høyere ekstreme gruppene har blitt spesialister på, det er å pumpe opp det raseriet inni deg, den følelsen at du har mistet noe, at noen har tatt noe fra deg. Altså det skriver de faktisk eksplisitt i propaganda da, se hva de har tatt fra deg. Så har vi for eksempel bilder av en duvende åker fra Europa og så videre, så bare se hva de har tatt fra deg. Så lenge du kan pumpe opp det raseriet, så greier du å holde på et menneske. For det, alle mennesker har det i seg. Alle mennesker har en sånn bitterhet i seg. Hvis de bare trenger å trykke på de ordentlige knappene, så har de det. En kime til bitterhet. Mm-hmm. Bente, du ba om ordet. Ja, innenfor medieforskningen så ser vi det en del fokus som nå blir rettet mot identitet og hvordan identitet er med på å bestemme eller påvirke hvor en
hvordan en informerer seg da, hvor en tar til seg informasjon fra, ikke nødvendigvis bare hvor en står politisk, men hvordan en oppfatter seg som menneske da. Og når vi da samtidig har digital kommunikasjonsteknologi som gjør at vi lettere finner våre likesinner, så kan en også forsterke den identiteten i større grad. Og det er et begrep som heter majoritetsillusjon, som blir beskrevet for å skildre noe som handler om altså hvordan folk på nettet kan få, eller når du er i en gruppe da, en kan få en følelse av at alle er enige med deg selv, at det du står for er normalt. Og at en del av disse algoritmestyrte nettsider kan være med på å forsterke den type tendenser. At mer sånne ekstreme holdninger framstår som normalt, fordi veldig mye av den informasjonen du ser ligner på det du selv er enig med. Så teknologien kan også spille en rolle i det her. Fint. Thomas, svar litt kort, for vi har flere spørsmål. Ja, jeg skulle bare si at det som ikke så veldig, kanskje ikke så veldig åpenbart, det er jo det at det ofte ligger på en måte gode hensikter bak. Altså vi ser på en måte den, liksom den voldelige delen av den, liksom den, liksom det, liksom det, eksplisitt liksom, hatefulle. Og det er det som får plass liksom, i media, det som kommer fram når terroraksjoner gjennomføres. Men hvis du går på en måte inn i liksom, den ideologiske diskursen i mange ekstreme bevegelser, så er det jo en mer sånn, et utfyllende resonemang, og hvor det legges vekt på at man gjør det man gjør for andre, egentlig. Og sånn at når jihadister gjennomfører aksjoner, så legger de vekt på det at de gjør det for å hjelpe lidende muslimer i andre land. Det er en slags sånn, eller at de skal hevne udåder som er gjort mot muslimer. Altså det begynner en slags sånn omsorg for trosfeller. Mm. Og litt det samme hos en del høyreekstreme, at det begynner jo i bunn og grunn om en slags omsorg for et eget folk. Mm. Og måtte og rette opp det de ser på som skjevheter og ugjerninger. Så at, jeg tror at det er viktig å kanskje påpeke, fordi ofte kanskje i sånne media, korte sånne mediepresentasjoner, så får man inntrykk av at det her bare handler om hat, og liksom hat og død og dødskult, og liksom, det er bare helt grusomt. Men sånn er det jo ikke i praksis, liksom, på innsida av sånne grupper. Det er omtanke for andre, og omsorg for hverandre, og sånne ting. Så det er viktig å ha med seg. Sånn at det sentrale her, på en måte, hva er det som gjør at folk kan få sånne virkelighetsoppfatninger? At de ser på verden som så, på en måte, så intens blodig urettferdig, at vold er berettiget. Mm. Ok, Toralf, har du flere spørsmål til oss? Ja, det står her... Siden ekstreme meninger tross alt veldig sjelden fører til voldelige handlinger, kan det hende at sånne forum har en katarsis-effekt, en formidlende effekt? Kanskje du har lyst til å starte, Lasse? Har det hjelpen på det? Er det i tråd med denne trykkoker-teorien? Det ligger noe i den, men altså, for det er nok av gutter som sitter og shitposter, som vi kaller det, altså, hele dagen, og med drøye meninger og bare kaster det ut og får sikkert noe ut av det. Men til syvende og sist så tror jeg det er for mye, og til slutt så koker det opp en eller annen som er villig til å gjøre noe. Så jeg vet ikke om det er så veldig lurt å liksom tenke at det her, så lenge de bare får lov til å slenge det ut, så er det borte. Jeg tror ikke det er sånn det funker. Mm-hmm. Et til? Er det noe vi som samfunn kan gjøre for å hindre rekruttering av unge gutter inn i sånne miljøer? Ja, det gjelder vel unge gutter og kanskje også jenter inn i ekstreme miljøer. Hvem har lyst til å svare? Altså for min del så er det stort sett gutter. Ja. Det er så få jenter, for det er så kvinnehatende det miljøet. Men ja, altså det du kan gjøre er å snakke med dem. Jeg vet ikke hvordan man forhindrer her, altså alle de 1000 guttene som sitter og radikaliserer seg selv. Jeg vet ikke hvordan man skal forhindre en hel hær av dem. Men jeg vet hvordan man skal gjøre det på personlig plan.
og det å snakke med noen. Jeg tror det vise at det noe varme på utsida, og vise at det noe å gå ut til. Det viktig. Mm. Jeg tenker jo at mange av disse går inn i dette her også for mangel på tilknytning til andre grupper og andre steder. Sånn at det her med å tilby hverandre vennskap, det høres veldig banalt ut, men også for dem som på en måte kanskje har det vanskelig på en eller annen vis. Det tenker jeg i hvert fall kan være en faktor som kan bidra. Mm. Siv Sørensen, du jobber jo med forebyggende arbeid. Hva kan vi som samfunn gjøre for å hindre radikalisering? Det å prøve å forhindre at barn og unge forblir i situasjoner med omsorgssvikt og vold. Et av mine ankepunkter er at forebygging må starte mye tidligere enn man tror. Men også dette med å få til tverrfaglig samarbeid. Og for PSTs del så handler det mye om å drive med informasjonsformidling og det å bygge fenomenkunnskap hos andre samfunnsaktører, sånn som helsevesen, NAV, skole. Fordi mye kan gjøres når samfunnsaktører på en måte finner løsninger sammen. Vi er jo i den spisse enden, og det er veldig mye som har gått gærent frem til altså når vi får inn bekymringer og varsel, så er det ofte andre aktører som har sittet med en sånn liten bit kunnskap i forkant, men kanskje vært ute av stand til å sette det i kontekst. Noen ganger så forklarer radikaliseringsprosess som et prisme, altså at en person som er i en radikaliseringsprosess er et prisme hvor ulike deler av omgivelsene ser bare ett fasett i den prismen, eller i det prismet, og det å prøve å spille hverandre gode, sånn at og at det er lav terskel for både for å komme folk i møte, dersom de helt åpenbart sliter med å finne sin plass, eller føler seg utenfor, men også det å hjelpe samfunnsaktører som faktisk kan gjøre noe reelt, som å hjelpe noen over i et utdanningsløp, eller skaffe en jobb. Forebygging skjer på veldig mange ulike nivåer. Men vi har jo også sett eksempler på svært velfungerende ungdommer, kommer fra gode familier i Bærum, to søstre blant annet, godt integrert og skoleflinke, som allikevel gjør et slags opprør mot sin egen familie og reiser på tross av bønnfalling om å la være. Hvordan skal man forklare sånne radikaliseringsprosesser? Og flere må gjerne gripe ordet her. Thomas? Ja, altså, vi må huske på at de tilfellene av folk som kommer fra på en måte veldig møblerte hjem, de får ofte mer oppmerksomhet enn de andre tilfellene. Så det der er et slags rapporteringsbias her, hvor på en måte, man liker gjerne å fortelle historien om den gutten eller jenta som hadde på en måte hvor alt lå til rette for et flott liv, men hvor vedkommende valgte en helt annen vei da. Men liksom, hvis man ser på tallene i stort, så er det både for høyre ekstremisme og jihadisme en klar overrepresentasjon av folk fra nedre sosiale lag. Okay. Det at det forekommer i andre lag også, det har jo med ting som personlighet å gjøre, og at det at noen rett og slett er mer sånn ideologiske enn andre, og blir oppslukt mer av ting enn andre, og sånne ting da. Fint. Sånn i stort så er det et Vi rekker et par spørsmål til hvis det er flere. Vi kan ta et siste spørsmål der, lite taktskifte kanskje. Det står var IS sin måte å drive propaganda på i sosiale medier den mest effektive? Finns det lignende eksempler fra høyreekstreme miljøer? Hvem vil svare? Jeg kan ikke snakke for IS, men du kan ikke undervurdere hvor
påvirket nynazister er av IS og Al-Qaida. De har like slikke propagandavideoer, for eksempel. De har blitt flinkere og flinkere til det. Og det tok ikke lang tid før den første halshoggingsvideoen fra Midtøsten, før de gjorde det samme i Russland med nynazister. De har egentlig samme taktikker på mange måter. Lar seg inspirere av hverandre. Mm. Ok, var det siste? Da runder vi av. Veldig fint å ha dere med, noen fysisk og noen på digital lenke. Så får vi bare håpe at vi snart alle kan samles fysisk i rom med masse publikum til stede. Vi skal ha debatter fremover. Men tusen takk til dere alle sammen for at dere bidro til å opplyse oss om årsaker til radikalisering og ekstremisme. Ha en fin kveld.